Det er Bowsers slottleke sett fra Super Mario Deluxe. Å nei! Bowser ønsker å ta over sopperiket. Nå må vi redde prinsesse Peach. Hopp raskt over det snurrende brandtårnet. Se opp, dobbelt fare. Ta heisen, Bowser slipper unna. Lær Bowser en lekse, og la Mario bli gjenforent med prinsesse Peach. Leveres med en Bowser-figur. Batteri medfølger ikke, andre figurer selvseparat.